sürü fino çoklu. Vi på håndballkamp! Yay! Hvem er det som skal spille, Daniel? Det er Gjerpen og Oppsal. Det er det, og vi kommer til å heie på Gjerpen, for det er nærmest her vi bor. Ja. Så tydeligvis så kommer det en del på den kampen. Det er ikke plass til så veldig mange, men det blir i hvert fall veldig gøy da. Ja. Det er ikke så ofte vi er på håndballkamp. Nei, det er det ikke. Så vi skal i hvert fall det nå. Det er ikke så veldig langt. Nei. Så vi ses i hvert fall på veien. Ja. Da ses vi hjemme. Ja. Nå skal vi snart legge oss, fordi klokka begynner å bli litt sent. Ja. Så ja, vi skal opp tidlig i morgen, fordi jeg skal i den lille dyragen og mate reptiler der. Ja. Så det blir gøy. Ja. Da snakkes vi i morgen. Ja. Ha det. Til den lille dyragen. Nå skal vi snart mate reptilene. Yeah.
kan du se en kongepyton. En slange. But I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess. And you tell me to confess. I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is not the game we love. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Two pain, huh? Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano and make me feel outrageous. You. Da har vi fått mat av masse dyr. Ikke bare reptiler, men vi fikk også matet en del aper, fordi de også var interessert i det ørnene spiste og sånn. Ja, det er utrolig kult her. Det var veldig gøy. Tusen takk til den lille dyreørnen for at jeg fikk lov til å gjøre det her. Yeah, it was. Det var et fint tre, da. Din far. You can run, you can hide, but you can't put the blame on. Jeg har nå kommet hjem fra dyrehagen. Ja. Og nå skal vi avslutte denne veldig kule vloggen. Ja. Både håndballkamp og reptilmating. Ja. Så håper dere synes den vloggen var kul. Så vi kan jo avslutte videoen nå, da. Ja. Så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har dere ikke abonnert på den simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av det også. Ha det bra!